Se for deg følgende. Du tar glass ut av oppvaskmaskinen og setter det inn I skapet. Og av en eller annen grunn, fordi at det føles riktig, så snur du glassene og setter det inn på denne måten her, inn I skapet, og så helvete løs. Eller du gjør motsatt, du tar det ut av oppvaskmaskinen, bestemmer deg for å sette det inn på denne måten, og helvete løs. Ikke sant? Du kan ikke sette glasset inn sånn, glasset skal stå sånn og sånn. Og spørsmålet da, hva det som riktig? Glassene skal stå sånn. Opp. Glassene skal stå sånn? Opp. Hvorfor ikke sånn? Hvis de står sånn, kommer rett fra vaskemaskinen og blir plassert sånn, så det fuktig. De fuktige allerede, fortsatt. Blir det vann rundt her, vokser det bakterier. Hvordan skal dorullen henge? Det en liten, men viktig sak. Skal den henge utover på denne måten her, eller skal den henge innover? Jeg veldig glad du stiller meg akkurat dette spørsmålet, Jon. Ja, for dette kan for du. Det har studentene mine, og jeg har forsket mye på. Ja. Og vi har funnet dette patentet. Ok. Hva dette? Fra 1891. Ja, her ser du oppfinneren, Seth Wheeler. Og du ser jo på alle tre illustrasjonene her, over en toalettholder med toalettpapir, så vender toalettrullen utover, over. Den skal ut fra veggen. Så du ser tydelig her, hender foran, skal henge ut. Så her det bildet en veldig, veldig liten person som står og holder, som holder dorullen. Så dette slik dopapiret, det var meningen at det skulle henge fra starten av, fra 1891. Det oppfunnet på denne måten. Oppfunnet på denne måten, ja. Ok. Immunologimessig, det noen årsaker til at det skal henge den ene eller andre veien? Jeg vil si at den skal ikke henge sånn, for da kommer man for nærme veggen med hånda sin når man tar papir. Og da, etter hvert blir det veldig mange som har tatt der. Veldig mange personers avføring kommer til å være der. Off. Jeg skjønner, så det blir altså bakterier og ting der, så da, det et argument for at den skal være den veien. Ja, for da har du god avstand til veggen, og vil ikke komme bort til andre menneskers håndtrykk. Ok. Kan vi legge denne død? Ja, vi kan legge den død. Altså, både immunologen og historieforskning viser at den skal henge ut. Hvor ofte må man skifte sengetøyet? Må. I betydningen må. Egentlig så må du jo ikke. Du kan legge deg I møkkakjelleren og sove, du dør ikke av det. Du kan legge deg rett på bakken og sove, men det klart, det begynner å lukte etter hvert. Og så har du et par andre små problemer, det at du legger deg, så går temperaturen litt ned, får deg natt, og så svetter du litt, og så litt sånn klamt under dyna, og så ryrer hudfiller av deg. Det gjør jo alt levende hele tiden. Sånn at det små muggsopp som bor I senga di, og tømmer de der I hudfillene for fett. Og når de har tømt hudfillene for fett, så kommer den kameraten her. Dette en sengemidd. Disse har du fra noen tusen til kanskje en halv million I senga. Du sover aldri alene, uansett hvor mye du vasker og styrer. Og dette et forstørret bilde? Bare som dette, ja, det litt større enn vanlig. Så hva da? Altså, nå har du jo sagt mye hyggelig om, ja. Om sengen. Men hva svaret på hvor ofte må man? Mellom to og tre ganger I måneden. Hva opp og ned på et knekkebrød? Ja, det jo så her at når vi bakar knekkebrød, så det her uppsidan och det här nedsidan, alltså det går in I ugnen så. Ja. Och sen så gör man det här fina mönstret på ovansidan. Hullmönstret. Hålmönstret. Så det är inte något som uppstår av sig själv när man steker. Nej, det uppstår inte av sig själv utan man måste göra det här. Ja. Och jag vet du har med dig en sån Ja, jag har med mig en kavel, en kruskavel. Det typ en sån här som man använder man gör det hemma. Då kan man tänka sig att man gör ett mönster så här. Så gör hålen. Och olika, beroende på vilka hål eller vilket mönster man har på knäckebröd så har man olika mönster på den här valsen. Och varför har man hål I knäckebröd? Jo, hålen är där faktiskt för att om man inte hade haft hålen när man bakar så hade det blivit som en enda stor kudde alltihopa. Så hålen, liksom, eller de här, det man trycker ner, man trycker ihop degen där så den inte kan resa sig upp. Så då spørsmålet, vilken sida knäckebröd ska pålägga på? Vi brukar säga så här att det finns en vardagssida och en söndagssida eller en fattigmanssida och en rikemanssida beroende på hur mycket smör man vill använda då. Är folk lika engagerade I detta I Sverige som I Norge? Oh ja, det är de. Och det ger samma svar där och det är inte att det är en hemlighet som det har. Nej, utan det är samma svar där. Och jag tror att det som man måste göra är kanske att man ska kliva ur sin komfortzon och använda den andra sidan och se det kanske är fantastiskt gott om man smörar på den sidan som man inte van vid. Det är valgfritt rätt och slett. Ja. Okej. Okay. Här har vi alltså en tallerken med typisk norsk helgesnadder. Det ligger I vart fall. Ja. Detta är alltså
entrecôte med bearnés og pommes frites. Jon, hør nå. Ja. S, bearnés. Pommes frites, T, entrecôte, T. Det sånn det skal uttales. Så enkelt det. Si det en gang til, hvordan det uttales, det som på tallerkenen her. Entrecôte, pommes frites, bearnés. Har menn det verre enn kvinner under influensa? Nei, vet du hva? Det har vi ikke noe bevis for at stemmer. What? Altså, det ikke, jeg har hørt noe om at influensaviruset rammer menn hardere fordi at viruscellene utvikler seg raskere når de kommer i kontakt med testosteron, og det har vært noen undersøkelser som viser dette her. Nei, altså, opp gjennom årene så har det vært lansert mange sånne teorier på hvorfor menn tilsynelatende blir sykere når de har influensa. Alt fra sånn, altså, hormoner og hvordan virus fungerer i kroppen på kvinner og menn. Men det der sånn indirekte bevis og ganske svak forskning egentlig. Egentlig så handler det jo mest om hvordan vi reagerer når vi syke. Kvinner, de tar seg sammen, mens vi menn har en tendens til å suttre litt. Og jeg mistenker at den der studien som du har lest, det sånn forskning som er gjort for å rettferdiggjøre jamringen vår, da. Okay. Det forskjellig smak på de forskjellige fargene på nonstoppene? Ja, det det. Det? Kan du kort redegjøre? Den gule, den smaker sitron. Rød, bringebær. Sort og brun riktig nok det samme, det vanilje. Oransje appelsin. Og grønn Hvis jeg skal gjette, så vil jeg gjette på eple. Ja, men det det ikke. Det ananas, for da blir det en bedre tutti-frutti-smak sammen med de andre smakene. Når man i et forhold, hvor ofte bør man ligge sammen? Man bør kanskje gjøre sånn som gjennomsnittet nemlig 1,8 ganger per uke. Det vil si fredagen, og så bør du begynne på litt grann på lørdagen også. Kan du si noe om hvorfor man bør ha sex 1,8 ganger i uka? Sex et vidunderlig middel, både fysisk og psykisk, i forhold til det å kjenne seg nær partneren sin, også følelsesmessig nær partneren sin, sånn at det bidrar til å styrke parforholdet på en utmerket måte. Men det finnes jo også par som ikke har sex så ofte, og betyr det at de da har et dårligere forhold? Det handler jo om hva man fornøyd med, og begge må jo liksom være fornøyd med det. Sånn at for noen så vil en gang i året kanskje være helt tilfredsstillende, selv om det ikke vil være normen jeg skal medgi det. Men greia da det julaften at, i så fall. Da det julaften, det vil jeg også si. Så det som fint, det jo når man enig om at vi har det bra sånn som vi har det. Ja. Og hva best av lettbrus og vanlig brus? Hvis jeg skikkelig tørst, så drikker jeg vann. Men selvfølgelig. Hvis jeg skal ha brus, da, så går jeg nok for den. Altså. Hvis du skal kose deg ordentlig? Ja, jeg gjør det. Da går du for lettbrus? Da går jeg for lettbrusen. Men jeg har hørt at det kunstige søtningsmiddelet i lettbrusen farlig. Altså, det jo sånn at de mengdene vi får i oss i Norge, så når vi ikke de grensene for aspartam som problematisk. Og så det jo ikke sånn at det som kunstig nødvendigvis farlig, og det som naturlig nødvendigvis helsefremmende. Det en myte. Ja, for det jo det man tenker, at her sukkeret fremstilt fra rødsukker, og her kommer det fra et laboratorium. Ja. Altså hvis jeg ville ha det som naturlig. Ja, men aspartam, hvis det kommer inn i kroppen, så spaltes det til helt naturlige stoffer. Gjør det, ja. Det gjør det. Hvor mye av dette måtte jeg ha drukket før det skal utgjøre noen helserisiko, da? Du må drikke i hvert fall mer enn 4 liter om dagen resten av livet for at det skal være noe problem med aspartam, og for at du skal nå grenseverdiene for det som problematisk. 4 liter lettbrus om dagen resten av livet? Ja, og så det jo også sånn at de grenseverdiene har en sikkerhetsmargin. Det vil si at det ligger 100 ganger sikkerhetsmargin der, og for å nå et effektnivå som vi ser i rotte, så må du gange det med 100. Altså 400 liter om dagen resten av livet. Ikke 400 liter om dagen resten av livet? Jo. Ok, så svar altså at av disse så det lettbrus som best for kroppen. Ja, for du reduserer jo mengden kalorier, så det positive ting med det. Da legger vi den død.